Nils Arne, 36 år. Tre barn. Fikk diagnosen ALS 24.8.20. Så hadde diagnosen nå litt over et år. Hadde symptomer halvannet år. Har vel klassisk ALS. Og det er jo en levetid 2 til 5 år. Fra diagnose til død. Det var også en hurtiggående. Da ryker folk ofte på 6 måneder til et år. Og så er det noen ytterst få som var en som går saktegående, og da kan du leve opp til 10 år. Ja, det å få diagnosen er jo tragisk i seg selv. Når du har vært en frisk oppegående mann, aldri vært syk, vært veldig aktiv innen idrett, drevet 2 sportsbutikker, egentlig aldri hatt veldig mye fokus på helse, så var jo dette her slag i trynet. Men vi har jo prøvd å gjøre det beste ut av det og legge ting til rette så mye som mulig, på et tidlig stadium. Det er vel nøkkelen for å kunne leve lengst mulig med sykdommen. Å få alt det hjelpemidlet i hus så tidlig som mulig, og planlegge for respiratorbehandling. Med ALS så blir du jo da lam i alle tverrstipper muskler, som da vil gå utover talen din. Du vil miste lungekapasiteten, du vil miste muligheten til å bevege deg på, med armer, bein. Og det er en av de mest brutale sykdommer å få. Du blir jo sakte, men sikkert begravd i din egen kropp. Nå er vel da 1 år inne i sykdomsbildet for min del. Vil du kanskje si at stemmen er 40% igjen av stemmen? Lungene er delvis sprega. De bruker BiPAP på natt og på dagtid, men klarer meg fortsatt en del uten. Fra å kunne løpe maraton for 1 år siden, så er det å kunne gå 10-20 meter uten støtte noe bra. Jeg klarer ikke å lukke igjen buksesmekker, for eksempel. Lukke skjorteknapper, åpne en melkekartong. Det går ikke. Må hjelpe til å lage mat. Så ja, mamma har mye hjelp på kort tid. Det første året her så har vi brukt mye tid på med det. Men ja, det har vært Lindmo, det har vært TV2, det har vært Aftenposten, det har vært VG, det har vært alt av medier for å få ALS opp og fram i lyset. Fordi som jeg har sagt, jeg føler det er en litt glemt sykdom som får litt fokus. Så det har vært viktig for meg. Sosiale medier er jo Instagram. Der er jeg mest aktiv. Der har vi et par 80.000 følgere. Hovedsaken med Instagram er jo det å kunne hjelpe andre med sykdommen, og da belyse ALS. Så alt jeg finner ut av tips og triks som kan gjøre hverdagen lett for lettere for de med ALS, prøver å dele det. Sånn som så andre kan ha nytte av det. Vi bygger oss et eget ALS-hus. Jeg prøver da å makse ting på alle områder. Jeg liker det, og jeg synes det er veldig interessant. Og nå er vi jo inne i dataverdenen. Med ALS så vil jo det å være god på data er en fordel, for du vil jo snakke gjennom en dataskjerm. Du vil kunne, hvis du er litt glad i teknologi, så kan du styre et helt hus med øya. Og da kan du ligge og fortsatt føle at du er en del, at du er med, da.
Og det betyr mye for meg, da. Jeg legger ganske mye tid og energi i tilretteleggingen. Ja, for ja, nesten over år siden så hadde vi en innsamlingssituasjon. Grunnen for det er for den eneste måten for å løse ALS-koden er forskning. Og det koster penger. ALS har vært en sykdom som har blitt litt glemt. Var det veldig mye fokus på veldig mange andre ting som er viktige. Men ALS så er det 400 noe som får det hvert år, da. I verdensbasis så er det en 500 millioner som har ALS. Men det er fortsatt en liten sykdom i det store bildet. Men fordi det rammer både den det rammer, og familien det rammer, og venner, så er det veldig brutalt. Så det er viktig å få fokus på sykdommen. Nå har vi jo brukt første året på å da belyse og oppleve. Det har vært veldig viktig for meg. Nå reiser jeg 6 uker til Spania på mandag for å få sol og varme. Det er godt for kroppen, men samtidig oppleve nye ting. Vi har jo hatt på hardskjerm, vi har kjørt biler, vi har vært på tur både med og uten unger. Vi har prøvd å leve, da, så mye som mulig. Med ALS er det ofte så snakker du om hva du får til det første året. Men det er jo også problemet er jo energinivået, det er mye, mye dårligere. Men med hjelpemidler så gjør det at du kan fungere lenger, da. Samle opplevelser, legge til rette, bygge opp min egen bevaring. Du skal jo ha drifte et team på mellom 15 og 20 ansatte som du skal passe på deg 24-7. Sørge for at du får mat gjennom magen. Sørge for at ikke den pustemaskinen stopper, eller at det tetter seg med slim. Kommunikasjon med øya. Ja, du må ha mye hjelp, da. Og samtidig skape gode minner og følge opp barn er jo viktig, og forholdet som er, ja. Men å skille litt på å tenke sykdom ut, og med assistenter ut til et eget hus, og la da familien, barna, kunne leve der atskilt, og så er jeg til stede når jeg er i form. Det tror vi kommer til å bli en veldig optimal løsning, da. Du kan jo se for deg 15 ansatte inne i ditt eget hus som skal gå på skift 24-7 om natta og alt som er, da. Du må jo bli snudd om natta, ikke sant? Fordi du klarer jo ikke noe sjø. Det tror jeg nøkkelen. Hvis folk trives, så er det jo da har man det mye bedre. Og det går jo hele veien her. Lungene stopper, alt stopper, og til slutt så stopper jo øyet. Og da er det jo game over. Men vi skal henge med så lenge som mulig. Jeg driver med mye sport, og det bør gjøre sport i det her òg. Holde ut så lenge som mulig.